Sondre å kjøre moped. Jeg vet ikke om jeg kan å svinge nå. Jeg har ikke lyst til å kjøre fortere. Det går ikke, Sondre. Hør hva. Nå er jeg glad at vi skal svinge nå. Du har svinget snart. Du prøver å gå fortere, ikke? Congratulations, Sondre. She's back. Jeg kommer Rakel, råkjøreren, i første gir. Jeg trodde jeg fikk det fjerde gir. Ja, fin lyd, ja. Nei, en øye mitt. Hæ? Men fikk du det fjerde? Skiftet gir helt, ass. Her kommer i full fart, ass. Helt sykt fort. Ja, vi er da på vei bort til stugene, eller noe sånt. Stugene. Du har ikke lært helt stødig på svensken. Nei, svensk språk i hvert fall. Noe jeg er da. Dette skal ikke ut på bloggen, men vi har faktisk tenkt å kjøre 3 stykker på en liten moped. Jeg sitter jo på bremsenkanna nå, så jeg sier det bare. Ja, men det skal ikke ut på bloggen, så vi trenger å se. Innimellom så chiller vi litt her i Sverige, men ikke så veldig ofte. Veldig sjeldent. Jeg følger med. Hei då! At Madeleine, hun synes egentlig at det er veldig stor forskjell på min og hennes godterismak. Det her, det er Madeleine sin. Det er noe sånn spesielt rart med det. Og så her er det min. Den er hvertfall ikke noe sånn. Det er liksom ikke noe uvanlig her. Jeg mener at jeg har særsmak. Men hvis jeg har særsmak, hva faen er det også? Hva er det for noe? Tinger? Hva? Ikke da. Nei, ikke da. Ja, det var liksom våre godteri smaket.